arkitektur, men en arkitektur med symbolisk kvalitet, en meningsbærende arkitektur. Dette sa han så tidlig. Og mange tok opp dette. De tok opp dette, en rekke nettopp av de moderne arkitektene, også her i Norden. Bjørn Utzon i Danmark et kjent eksempel. Aalto nevnt, og kanskje hans da etterfølger Erna Pietilä i Finland. Også her i Norge, noen av oss som den gang var aktive, og blant dem som har virket gjennom hele denne tiden, og fulgt med denne utviklingen og alltid forstått hva som skjer, har vi jo da Sverre Fehn. Andre steder så tok jo mange opp dette. Van Eyck er nevnt av deg, og jeg kan nevne masse andre. Gideon sammenfattet disse nye bestrevelsene som begynte allerede i 50-årene med hva han kalte en humanisering av arkitekturen. Det er mulig at da disse tankene ikke i tilstrekkelig grad er kommet til Norge, men de er nå det også. Men når skjedde dette da? Var det på 60-tallet? Ja, nei, altså allerede i 50-årene. Vi som den gangen visste litt om dette, tok opp dette allerede i 50-årene. Flere av oss, blant annet Odd Østby, som sitter et sted her, og jeg selv var med på Sion-kongressen i London, utenfor London i 1951, hvor byens hjerte var tema, the core of the city, eller the heart of the city, hvor man da satt et motsetning trenger fellesfunksjoner av forskjellig art. Den skal fungere som et samfunn, og ikke bare være en slags da, la oss si, addisjon av soverom, og så videre. Så alt dette var veldig allerede viktig i 50-årene. Vår gruppe laget et prosjekt her i Oslo for et område som heter Arnebråten, oppe ikke så langt fra Røa. Og det var blant annet også Jørn Utzon med på, som allerede er, jeg vil si, mer avansert enn alle de strukturalistiske prosjektene. Det er virkelig en slags voksende struktur som ikke bare er en struktur, men også har en organisk kvalitet, noe som vel først og fremst man kan takke ut som for. Og det prosjektet også fra 50-årene, faktisk. Nå snakker jeg alt for mye, så nå må jeg bare slutte om det litt. Men jeg vil bare si at din skissering av utvikling er noe forenklet, og det sier du selv også i boka at du må forenkle, og det er greit det. La oss bare ikke glemme disse tingene her jeg nå nevnte, hvis vi vil ta faget alvorlig. For det var altså ikke egentlig en funksjonalismekritikk som er poenget, synes jeg, men snarere en videreutvikling av funksjonalismen. Det er snakk om innenfor funksjonalismen selv. Og det du da nevner som eksempel på funksjonalisme, det vil ikke jeg kalle funksjonalisme, nemlig drabantbyene. Jeg synes ikke de fortjener den betegnelsen. Personlig har jeg brukt et litt stygt ord om det, jeg har kalt det vulgær funksjonalisme. Men det er det kanskje enkelt som ikke liker her, det vet jeg ikke. Men i hvert fall, strukturalismen kom jo da som et forsøk også på videreutvikling av funksjonalismen, etter mitt skjønn. Ved da å føye til noe som manglet, både da, ja, dette Gideon kalte en humanisering, det var meningen. Men det vet vi jo også når man ser på bildet på omslaget av din avhandling, ikke lyktes, og det hele stivnet i disse sterile rastrene. Jeg opplevde det for første gang da jeg besøkte Albertslund i Danmark, som ble bygget påbegynt i 1963. Og jeg var der vel før det var helt ferdig. Og det var nå flyttet inn en del mennesker der i et område med barn. Det er jo da en gjentagelse av helt like atriumhus i hundrevis. Et rettvinklet system. Og det de sa, de som var der, brukerne, de sa at våre barn finner ikke hjem. Selv om de bare går rundt hjørnet for å leke med andre barn, så vet de hvor gjerne de er. Og de er jo for små til å lese navnene på de
det, man må vel kalle det smug mellom husene, det var ikke for biltrafikk, men bare for mennesker, fotgjengere, det er utmerket. Men de kunne ikke forstå det heller, så der hadde de da satt opp symboler på husene, fugler og fisker og blomster, for at barna lettere skulle finne hjem. Så det jo da, kan man si, et uttrykk for strukturalismens da, fine, humane intentioner, sosiale intentioner, men som då ikke riktig fungerte. Og nettopp på grunn av da, denne tilstivningen, så fikk vi jo den såkalte postmodernismen, som kom som en slags eksplosjon. Og når folk eksploderer, så begynner de å skrike og bable og gjør de frykteligste ting, og jeg helt enig med det at man gjorde. Og mer, i stedet for å roe seg ned liksom etter hvert, så skrek de stadig høyere. Og det jo et problem som vi fremdeles hanskes med. Men når du da, i hvert fall i boka di, antyder at dette har litt også med regionalism og stedsproblematikk å gjøre, så må jeg da bare minne om at det var jo samtidig da en understrøm som var ganske skarpende og fin. Jeg selv har nettopp skrevet en kort nekrolog i Arkitektnytt over Reina Pietila, som jeg kjente ganske bra, og som jeg synes en representant for en virkelig regional humanistisk arkitektur. Så det vil jeg bare gjerne føye til. Men vi i dag altså inne i en veldig vanskelig situasjon. Jeg tror ikke på dekonstruktivismen eller dekonstruksjonismen. Det forekommer var en slags nihilisme, virkelig selvoppgivelsen, brakt til det ytterste. Og det sier jo da også for eksempel Tsumi, at han vil lage en arkitektur som ikke betyr noen ting, har han skrevet. Jeg tror på i dag, etter mange sidesbrang og forvirring, det innrømmer jeg villig. Når man skal følge med, så må man få lov til å ta feil noen ganger. Men jeg har nå arbeidet meg gjennom dette, og jeg har tillatt meg å kalle noe av det positive som har skjedd gjennom denne understrømmen, og fremdeles skjer, og kanskje i dag virker som et håp. Jeg har kalt det for poetisk modernisme. Jeg tror andre også har brukt uttrykken i Sol og Lund, har vi også brukt om den samtidig. Og jeg mener at vi har en del gode eksempler på det i Norge. Og for eksempel så er det en har jo alltid vært en representant for det. At han da også var en venn av Carlo Scarpa i Italia, det viser at dette ikke bare er et norsk fenomen eller skandinavisk fenomen. Og dermed tror jeg at vi i denne poetiske modernisme kan videreføre det Habermas kalte for modernismens uferdige prosjekt. Men dette er jo vanskelig, og vi arkitekter, vi blir ikke lyttet til så mye lenger, kanskje, så vi greier det et spørsmål. Men la oss håpe på Åse Kleveland. Takk for oppmerksomheten. Vi kunne tenke å spørre Jan Brochmann om han innenfor kunsten har funnet mye av den samme problematikk. Og om den debatt som i dag føres kunst debatteres flittig den dag i dag, og om den debatt som føres i dag, om det kan, man kan tenke på paralleller tilbake til det som skjedde innenfor kunsten på 60-tallet, om det har noe samsvar med det som skjedde innenfor arkitekturen. Og i så tilfelle om hvorfor kunsten har lykkes i å opprettholde sin plass i offentligheten, og hvorfor arkitekturen kanskje ikke har gjort det. Store spørsmål. Jeg forsyner meg langt lærere til å bli. Det slår meg når jeg hører på Maris foredrag, som jeg også synes var virkelig meget artig å høre på. Det er jo da en fadesenes kronikk. Det minner meg om en historie om herr K. Ikke Josef K. denne gang, men den andre herr K. Herr Kreuner og Specht, som er fryktelig opptatt, litt ubehagelig og avvisende til alle de folk som gjerne vil ta kontakt med ham. Han har ikke tid. Ja, vi har spurt herr K. hvorfor har ikke tid?
Jeg meget opptatt, jeg må arbeide grundig, jeg forbereder mitt neste feilgrep. Det synes jeg på en måte kvintessensen av det vi har hørt. Det jo ikke slik at vi som har vært aktørene i denne prosessen var dummere enn vi. Det var det at fra et retrospektive perspektiv så fremstår tingene slik som for Benjamins engel, som på en måte katastrofiske situasjoner, kanskje et litt for stygt ord, eller for stort ord. Men tilbake til ditt spørsmål. For det første vil jeg advare mot kortslutninger. Altså advare mot at man på en måte tar fenomener i billedkunsten, for så vidt de andre estetiske disipliner, som delvis også har samme navn, uten videre til inntekt, som parallelle bevegelser i arkitektur. De svært ofte direkte misvisende. Man havner i feilaktige spørsmålstillinger og går seg vill. Så jeg altså ikke uten videre villig til å sette likhetstegn mellom bestemte posisjoner. Christian og jeg snakket om for eksempel begrepet strukturalisme i arkitekturen og i kunstene, eller humanvitenskapene, sosiologien. Vi har jo en sosialantropolog her som vil igjen ha en litt spesifikt forståelse av det begrepet. Så jeg tror det er problematisk. Men det er likevel noe her som jeg synes er meget interessant. Og det er den overgangen fra en helhetlighetstenkning, ganzheitsdenken, på 60-tallet over til 70-tallet til en mer prosessorientert forståelse av arkitektens arbeide og arkitekturen. Her blir det rammende beskrevet som en snikende uttæringsprosess, som i virkeligheten fører til en ansvarsfraskrivelse i demokratiets navn, som i virkeligheten bare gavner byråkratiet, og gjør altså arkitektene avmektige. Når vi ser på billedkunsten, så kan vi finne en prosess som er interessant å sammenligne med her. Fordi også her har vi noe som med gode grunner kan kalles fra en overgang fra en helhetsforståelse, fra lukkete organiske former, eller for den saks skyld konstruktivistiske former, over til det man kaller for åpen form. Åpen formdiskusjonen er for så vidt en diskusjon som er til sted i hele modernismen. Det vil jeg gjerne si med en gang. Det er i høyeste grad et genuint modernistisk problem. Men i hvert fall i etterkrigskunsten så kan man da spore denne utvikling som forsterker denne prosessen fra helhetlig lukkete former over til åpne, og da åpne ikke bare i formalistisk forstand, men faktisk også i en viss forstand i pragmatisk forstand. Det vil si at verkene tenkes mer som utspill, som incitament, som oppfordring, som noe som resipienten skal arbeide videre med og skal være en part i fullføringen av, hvis det overhovedet finnes noe sånt som en fullføring. Og det er helt riktig at denne utviklingen på ingen måte har svekket kunstnerrollen. Tvert imot, en så mytisk samtidsskikkelse som Joseph Beuys har jo hentet hele sin fascinasjon nettopp av denne rolleforståelsen. Altså en rolleforståelse som går ut på at kunstnerens primære oppgave ikke lenger er å skape verk med stor V, men mer det å være jordmor, majoritiker,
være en utløsende element som frigjør muligheter som ligger hos den andre. Når du altså for eksempel går tilbake til Oscar Hansen, som en interessant mann i denne sammenhengen av arkitektur, og snakker om mulighetsbetingelser, altså arkitekturniske utkastforslag, vi nesten kaller det, som et rammeverk for muligheter, så jo dette igjen et klassisk modernistisk prinsipp. Man kan bare tenke tilbake på en roman som i disse dager nå endelig også foreligger på norsk, nemlig Robert Musils Mann-egenskaper, og da jo nettopp mulighetssansen en helt sentral kategori. Altså Hans jo da utetter at vi sier om virkelighetssansen må det eksistere en mulighetssans, og det nettopp kunstens oppgave på en måte å utvikle den mulighetssansen. Og da naturligvis spørsmålet, hva kommer det av? At altså, i billedkunsten inkorporasjonen av kunstneren som den som på en måte vekker muligheten hos de andre, som har altså en særlig varhet for disse mulighetene, at det der styrker kunstnere, mens de arkitekturen fører altså frem til en slags uttæring, til en defisitær rolle for arkitekten, som til slutt fører kanskje til og med til en slags det er en mye interessant problemstilling. Jeg tror nok at den på en måte ikke kan besvares hvis den beskrives kun noe som jeg jo nærmest har gjort det, noe som et estetisk fenomen. Da kommer man ikke særlig langt. Og heller ikke som et arkitekturinternt problem. Men det er naturligvis ganske andre faktorer, også ikke bare arkitektenes snarere å fange opp signaler som kommer fra sosiologi, fra filosofi, eller hva det måtte være, hva som inn, altså har flere. Vi hører jo med på en måte til arkitekten, har flere som inn i tiden. Så det er vel ikke bare det, det er altså andre krefter bak, som har i høyeste grad vært med på å styre den prosessen. Ja, så langt. Ja, men godt. Jeg tror at arkitekter har noe å lære av kunstnere. Hvis du spør meg altså så generelt, så vil jeg faktisk si ja. Og en del av det arbeidet jeg har forsøkt å gjøre i sin tid på Institutt for Form og Farge, har beveget seg nettopp i den retningen. Altså, det som på en måte var for meg et problem da jeg kom dit, det var, hva kan det komme av? At vår formundervisning, gammeldags uttrykk, lagår, estetiske oppdragelser av arkitektstudentene, på en måte er knyttet til kunstneriske posisjoner som hører hjemme på 20-tallet. Altså for eksempel Bauhaus-skolen. Vi underviser på disse områder som om kunsten har blitt stående der. Mens jo på Bauhaus-tiden var den aktuelle, tidsaktuelle levende kunsten. Hvorfor går på en måte alt det som skjer i billedkunsten på 60-tallet, på 70-tallet, hvorfor går det hus forbi, og hvorfor får ikke det nedslag i arkitektutdanningen? Det var altså tankekorset det hadde. Og jeg forsøkte da å komme inn i slike kommunikativ-estetiske øvinger med arkitektstudentene, fordi jeg mente det var meget viktig for å styrke nettopp deres kompetanse i de kommunikative prosesser, fordi jeg var engstelig for at går de inn uten å ha en estetiske erfaringer bak seg som har sedimentert seg og som ikke er så lett å spolere, så vil de være ryggesløse. Da har de ingen sjanse. Det var tankegangen. Så jeg mener ja, du spør meg slik, ja, men det er mye generelt ja, og spennende blir det jo først når vi blir konkret. Ja, da ga du stikkordet til neste spørsmål, som jeg tenkte du det fant det fel, det kommer da på det kommunikative. Kan du stille spørsmål til noen kanskje grunn til at arkitekter ikke er så fremme i debatten, er ikke bare det at de sluttet å tegne på 60-tallet, men at de var et håpløst språk? Ja, det vil jeg si. Ja, først vil jeg bare si at jeg synes det morsomt å være her og utføre noe spennende, men jeg oppfatter jo at min rolle ikke er å delta i denne stilistiske diskusjonen. Delvis fordi at
Bachmann sier, så våre begreper til dels ganske radikalt forskjellige fra deres. Vi mener ikke det samme modernisme, absolutt ikke det samme strukturalisme. Postmodernisme og strukturalisme henger ikke sammen, og så videre og så videre. Helt forskjellige begrepsinnhold med andre ord, slik at hvis vi skal kunne snakke konstruktivt sammen om stil, så må vi definere begrepene, og på en helt annen måte utdype begrepene. Det det første. Derfor snakker jeg ikke om det. Men dernest det også slik at jeg oppfatter at min rolle her å sette i gang en diskusjon utenifra, så å si, ikke sant? Og da vil jeg si at dere må fortelle meg hva det dere vil ha svar på. Det sånn å forstå, altså hvis dere snakker om retorikk, at dere interessert i deres egen kommunikasjon, altså hvordan snakker arkitekter til et norsk publikum? Det dere mener med retorikk? Ja vel, så må vi snakke om kommunikasjonsformer, vi må snakke om offentlighetsformer, medier, og så videre og så videre. Det en type diskusjon, va? Det en type diskusjon som alle fag trenger. Ikke noe spesielt for arkitekter. Mener dere med retorikk legitimeringsdiskusjon, som du ofte mente, tror jeg, så det en diskusjon som arkitekter naturligvis trenger, og som alle, i hvert fall estetiske fag, har trengt, og som har pågått i estetiske fag de siste 10 årene minst. Så vi kommer etter hvis dette noe helt nytt for dere. Mener dere med retorikk noe som har med arkitektur å gjøre? For jeg synes det veldig lite snakk om arkitektur her, og det jo for så vidt symptomatisk, antar jeg, for det du sier om arkitekten som ideologiprodusent. Jeg ville snakke om retorikk i forbindelse med arkitektur, altså arkitektonisk retorikk, og jeg vet at det har blitt gjort, for eksempel av Umberto Eco, som jeg har lest i sin tid. Det synes jeg ville være en interessant samtale når det gjelder retorikk da. Og så det retorikk simpelthen som en form for allmenn betegnelse på talemåter eller ideologiproduserende virksomhet. Og ofte synes jeg det virker som det det dere snakker om. Så før jeg kan si noe særlig mer, så tror jeg må vite hvilken av disse, altså hvilken av disse emner det egentlig dere bekymrer dere over, eller vil ha svar på, eller vil diskutere. Det er veldig interessant å diskutere alle tre. Men fire, men hvis vi tar utgangspunkt til for eksempel den artikkel som Arne Thor Helton i Morgenbladet for fredag, hvor det var snakk om at arkitekter ikke greier å være med i debatten, rett og slett. Og hvis vi tar utgangspunkt i retorikk som legitimeringsdiskusjon, hva er det arkitektene gjør feil? Det vet jeg ikke, men retorikken i seg selv en antirasjonalistisk diskurs. Altså, retorikken ikke rasjonalistisk. Og det et godt utgangspunkt. Men hva arkitekt... Altså... Det så spennende, ikke sant? Det så kjempestort emne. Men retorikk og logikk forskjellig for eksempel to avskillbare ting da, ikke sant? Altså, retorikken en bestemt type argumentasjonsform. Hvis du tenker deg en sånn legitimeringsstrategi, og retorikk i seg selv en protest eller en antiform i forhold til en sånn funksjonalistisk rasjonalisme som du startet opp med som storstykke ulven som man skulle ta avstand fra, ikke sant, på forskjellige måter. Så det å være en retoriker vil i seg selv si å være antirasjonalistisk i tradisjonell forstand. Snakker vi om det, snakker vi om det, da arkitektene positiv retoriker. Da det å være retoriker en antirasjonalistisk og positiv ting. Eller snakker man om retorikk bare som en sånn overflade ting, en reproduksjon av ting som sveiver rundt i samfunnet, en form for forføring, banal forføring. Altså, hva mener man med retorikk? Ja. Som sosialantropolog, så kjenner hun veldig godt til begrepet strukturalisme. Og Mari har vært inne på at strukturalismen innenfor arkitekturen var en av de to dominerende retningene som var en slags kritikk for anatomismen. Men
Dette er, så vidt jeg vet, også blitt et problematisk begrep innenfor sosialantropologien, og det helt klart at det blir problematisk innenfor arkitektur, og ser noen paralleller. Ja, og det interessant. Altså, jeg hadde tenkt å snakke litt, ikke så forferdelig lenge, men litt om det å drive forskning på ideers genealogi, som jo dette en invitasjon til, i grunn av i en veldig ny forstand i forhold til både samfunnet som sådan, og hvordan vi tenker. Og da kan det ofte være interessant når man henter analogier fra et annet felt og undersøker hvilke problemer de kommer opp i på det felt man har hentet analogier fra. Ikke sant? Når man selv kommer opp i problemer, og ofte er det beslektede problemer, det trenger selvfølgelig slett ikke alltid være det. Men her har jeg en følelse av at det er det, og det som naturligvis har vært hovedkritikken av strukturalismen i samfunnsforskningen, særlig i sammenlignende kulturforskning, har vært at den er deduktiv. Altså at og at i noen grad sirkulær, at konklusjonen ligger i premissen og så videre. Selvfølgelig noe som fremdeles diskuteres, men i våre dager er nok innen mitt fagområde poststrukturalistene mer fremherskende, fremtredende enn strukturalistene. Det er bare en strukturalist igjen, tror jeg, og han er fremdeles i livet. Strukturalist og skriver fremdeles. Folk har den eneste omtale, Levi Strauss Imperfektum, han gir fremdeles ut bøker. Og er fortsatt tro mot sin opprinnelige tenkning, er opptatt av hjerneforskning, fordi han tror at hjerneforskningen vil kunne i en viss forsamling verifisere strukturalismen ved at man kan identifisere de strukturene i hjernen som produserer bestemte mønstre gjennom altså hjerneforskning, nevrologi, sånn sett. Men det var ikke det jeg skulle si. Det jeg skulle si var at det er deduktiv og sirkulær, og at samfunnet ble borte. Altså her har vi en del av samfunnsvitenskapen som faktisk ikke er spesielt opptatt av samfunnet, ikke spesielt opptatt av å fortolke mening, men opptatt av å kartlegge, på en måte, la oss si, visse symboliske transformasjoner, altså, som foregår i en viss forstand uten medvirkning både fra handlende subjekter og fra bevissthet som selvrefleksjon, selvrefleksiv bevissthet. Altså en ekstremt objektivistisk tenkemåte. Og det som jo slår meg når jeg hører om strukturalismen i arkitekturen, er jo at man har noe av det samme problemet der, at man har en slags masterplan for alt, og glemmer, i hvert fall i noen grad, de mer fenomenologiske aspektene i verden. Så her er det noen interessante paralleller som man kanskje kunne utforske. Selv om jeg også tror at det er viktige forskjeller, og det har jo å gjøre med at strukturalismen i arkitekturen er det vi ville kalle for en reifisering. Altså, det var ikke der strukturene skulle være, altså det var ikke ute i bygningene, i konkrete bygninger, det er ikke det som er strukturer. Strukturene finnes først og fremst i sinnet, altså i, la oss si, det følgeligste delen av sinnet, og i måten vi tenker og måten vi kommuniserer på, og ikke i så mye i det vi tenker og kommuniserer om. Og hvis man ser for eksempel en strukturalistisk analyse av arkitektur, eller la oss si av den fysiske layouten av en landsby, for eksempel Amazonas, et berømt eksempel på det fra de tidlige bøkene til Levi Strauss fra 40- og 50-tallet, så er det snakk om en helt annen type strukturer, altså. Der er det strukturer som ikke er opplagte, som ikke er synlige, men som må leses ut fra et bestemt fortolkningsskjema, slik at man forstår at her har vi å gjøre med strukturer. Det ser helt ustrukturert ut utenfra, fullstendig kaotisk og rotete. Så her er det noen interessante ting. Jeg hadde lyst til å bare knytte noen kommentarer til den utviklingen som du vektla i ditt foredrag fra det du kaller funksjonalisme til det du kaller for strukturalisme i en ny forstand, og også denne townscape-tanken til den nåværende situasjonen. For der tror jeg vi kan gjøre dette til en debatt som handler om mye mer enn arkitektur, hvis vi er interessert i det, og det tror jeg vi bør være. Hvor funksjonalismen, altså det, eller modernisme, som du kaller det, som man kanskje heller ville kalle modernitet, da, i en sånn weberiansk forstand, ikke sant? For modernismen som retning innen både litteratur og i og for seg samfunnsforskning er noe litt annet, men moderniteten som en type fremskrittstro, troen på social engineering, og at man gjennom å implementere disse forhold, disse faktorer, så skulle man kunne måte, forutsi det gode livet på en også deterministisk måte. Også en veldig sånn teknologioptimisme som fantes ja, en god stund, ikke sant? Og som alltid har sine kritikere, naturligvis. Altså modernitetens kritikere er jo like gamle som selve moderniteten, ikke sant? Altså, allerede hos de første var det jo en dobbelthet, ikke sant? Allerede hos Mary Shelley, liksom, var det jo før den industrielle revolusjonen, hvis man hadde kommet skikkelig i gang, så var det jo en kritikk av
naturalist modernitet som vi fremdeles har. Men likevel, veldig fremherskende fremskrittstro, også blant intellektuelle. I sosiologien hadde man som en ledende figur, Tucker Parsons, sant, i etterkrigstiden, som utarbeidet en megateori om hvordan alt hang sammen, og også en teori om sosial evolusjon, som fremdeles, på en måte, fremdeles har et sted bak den, men som ikke på langt nær har den samme innflytelse som den en gang hadde. Så fikk man en del motreaksjoner. I samfunnsvitenskapen hadde man jo da naturligvis strukturalismen, som var ahistorisk, og i en viss forstand asosial, altså i den egentlige forstand asosial, fordi den handlet ikke om samfunnet som sådan. Samfunnet var bare et uttrykk for noe annet man var mer opptatt av. Og så fikk man naturligvis alle typer av marxisme. Og i deres tilfelle så fikk man, la oss si, typer av utopistisk tenkning, som var veldig karakteristisk for intellektuelle avantgarde på 60- og 70-tallet, altså naturligvis innen kunst og innen mange andre retninger. Så der er det en helt tydelig parallell i forhold til det som har foregått ellers, og også gjennom motreaksjonene som kom på dette, ikke sant? Gjennom tap av utopiene, og at man sluttet, som enkelte sier, å tro på mesterfortellingene, altså at man sluttet å tro på disse store skjemaene, enten de var konserverende og teknokratiske, eller utopistiske, rabulistiske på en eller annen måte, enten på en si, mer veldig stalinistisk måte, eller på en mer gemeinschaft, romantisk reaksjonær måte. Så fikk man i stedet det som du kanskje vil omtale som privatisering, altså som andre vil omtale som fornuftens regresjon til det estetiske. Altså dette at man, og i mitt eget fag, det en interessant parallell her, som jeg da kjenner mest til, har man hatt i ganske tonangivende miljøer et forfall fra det å drive studier av samfunn og kultur til å drive studier av hvorfor det umulig å studere samfunn og kultur. Altså i stedet for, når jeg kjøper en bok om Marokko, så har jeg lyst til å lese marokkanere, ikke om en eller annen gjerne antropolog fra New York som forgjeves forsøker å gjøre feltarbeid med marokkanere, men som til slutt oppdager at de umulig å forstå fordi de så annerledes. Altså det er jo, la oss si, det er det vi, for å stereotypisere og karikere litt, det er jo det vi i vårt fag forbinder med det postmoderne, altså denne, at man slutter å tro på generaliseringen, og at man slutter i en viss forstand å tro på at språket kan formidle sann kunnskap om verden utenfor. Og jeg har en følelse av at det er et analogt dilemma dere befinner i. Og det har helt, jeg tror helt sikkert at vi kan komme frem til de historiske forutsetningene for det. Altså blant annet at det har å gjøre med overdrevne utviklingsoptimisme, som er representert både gjennom funksjonalismen og gjennom de tendensene som fulgte etterpå, som innebar en tro på, rett og slett en overdreven tro på generalisering. Og dermed får man motreaksjon i denne formen at en gang har man trodd på den store sannhet, og så taper man sin uskyld, og dermed tror man ikke på noen ting lenger. Altså at det er en veldig naturlig effekt. Ja, og det er mulig at vi vil nå noe sånn après-post i løpet av noen år. Og det får vi jo håpe på. Og jeg har en slags forutdannelse om hvordan den vil se ut. La meg bare kort si et par ordene for dette. Ja, det er dessverre ikke helt ordentlig. Det er det andre som har skrevet om, og du antyder noe lignende selv. Altså at vi i dag har en ideologisk situasjon hvor samfunnet nærmest er nedfunnet. Altså hvor ikke bare Margaret Thatcher, men også andre sier at Norwegian Research Thing Society, det finnes ikke noe samfunn, det finnes individer og relasjoner mellom individer. Det er jo en veldig sterk tendens innen det som fremdeles finnes av samfunnsvitenskap, altså individualistiske retninger, hvor samfunn som sådan ikke tillegges noen verdi. Og det finnes også forskere på samfunn som oppdager at det begynner å bli sånn ute blant folk flest også, at de ser ikke på samfunnet som noe som i en viss forstand finnes. Det finnes bare individer. Og at vi nettopp vil få noen tilbakevendende til de store modeller, de store sannhetene, de veldig store sannhetene, av typen religiøse eller sannheter, eller av typen en veldig dogmatisk marxisme, som har et skjema for forklaring av alt, eller til og med en strukturalisme som også foregir å komme med svar med to strekunder som skal være allmengyldige. Men at vi kanskje heller får en type retning som det som Anthony Giddens omtaler som life politics, altså politikk som springer ut av erfaring, men som likevel er politikk, altså som ikke er utopier på vegne av andre, slik strukturalismen var i hvert fall hos oss, jeg tror hos dere også, altså utopier på vegne av andre, vi vet best. Det er jo for ingenting at arkitekter var noen av de mest karikerte intellektuelle på 60- og 70-tallet, altså sånne skjengte rabulister, fordi Jan Rockmann, en ting er å være avantgardist innen kunst, for da holder man på en måte sine eksperimenter innenfor gallerien, men en annen ting er at man skal bygge hus som folk skal bo i.
for det er jo galt. Så, så her er det en utfordring for, for arkitekter som gruppeintellektuelle som ikke deles av oss, som er så heldige at vi på en måte kan verne oss fra, fra folk flest, og, og dermed har lettere for å være for å være utopister og eksperimentelle. Men altså at man får en, en jeg tror at innen, innen politikk og, og i noen grad samfunnsvitenskap, at man får dette med life politics, det har blitt en voksende interesse for kropp og erfaring, og det umiddelbare, som i større og større grad, altså jeg kunne også nevne, nå skal jeg ikke droppe så mange navn eller andre ord mer, men man kunne nevne en teoretiker som Bourdieu, som forsøker å forene det fenomenologiske, erfaringsmessige, kroppsmessige, med en forståelse av hvordan det har blitt sånn gjennom samfunnet. Altså at noe slikt også kanskje kunne være en vei å gå for arkitekturen, at man ikke falt tilbake på de store og klumpete liksom dinosaur-modeller, men at man heller ikke resignerte totalt og sa at her det finnes det bare en individuell løsning. Da skal du stoppe her. Jeg har lyst til å stille. Jeg trenger virkelig arkitektur, eller arkitekter, flere teoretikere. Altså, for meg, jeg sitter og tenker at arkitektur en lånedisciplin. Hvem låner dere fra, og må dere alltid, nå må dere låne Bourdieu. Bourdieu gammelt, nytt i og for seg, flott. Bourdieu utmerket. Hvorfor faen skulle dere låne Bourdieu? Altså, kan ikke dere si noe ut ifra arkitekturen? Det ikke noe med arkitekturen som interessant? Ikke arkitekturen funksjon, for eksempel? Altså, har dere arbeidet med funksjonsbegrepet, som strukturalistisk begrep i og for seg, som tydeligvis totalt utglemt fra stilhistoriske begreper om strukturalisme hos dere? Funksjon, stimuli, effekt, praksis, handling, altså hele dette apparatet som går fra en strukturalistisk tenkning rundt funksjon, og til en type pragmatisk tenkning, som du var inne på å gjøre for seg. Pragmatisk tenkning som har med handling, agering, hvordan agerer mennesker i rom, for eksempel. Altså, bygningen, rommet, det estetiske, der vil jeg gjerne at det skal være. Ja, det bringes over til annet problem, eller annet problem som går på dette her med at har vi mistet det arkitektoniske håndverket? Liksom arkitektenes métier forsvant det med den utviklingen vi har fått fra 50-tallet og fremover? Eller det der til deres? Driver arkitekter bare låner av andre? Og små siver inn og sånne ting, og bare plukker opp ideer og er mer språklig kommuniserende enn materiellt kommuniserende. Kristian? Nå bare skal du si det. Jeg synes dette spørsmålet om låne for andre er interessant, hva det egentlig da betyr å låne, men vårt problem er jo at arkitektur er ikke, jeg vet ikke om det enda en god problemstilling, men man har tidligere skilt mellom frie kunster og brukskunst. Jeg tror det fremdeles ligger noe viktig der. Du sa jo også, Thomas, at malere og billedhuggere kan holde seg inn sine fire vegger, og, mens vi da gjør noe som andre skal bruke, som andre ser og lever med. Og arkitektur er altså brukskunst, etter min mening, og det betyr jo at vi må forholde oss til andre fag, mer intimt kanskje enn andre kunstarter gjør. Selv om andre kunstarter, mitt skjønn, selvfølgelig har noe med menneske, med samfunn å gjøre. Men vi må på en annen måte forstå disse sammenhengene og legge dem til grunn for vårt arbeid. Og det er jo nettopp der vi ikke har fått dette til. Det har gjort at det håndverket, som du sa, er kommet i bakgrunnen, at vi i høy grad har mistet det, etter mitt skjønn. Og likevel har vi heller ikke greid å gripe det vi trenger utenfra og sammenfatte dette til en slags forståelse som hjelper oss i vårt virke. Så det er disse ytre tilknytning til vårt fag som er nødvendige, men problematiske. Jeg vil bare si noe at
det har også kommet frem her I Maris foredrag, og vært nevnt senere, jeg tror det en liten misforståelse, at de såkalte funksjonalister da, de moderne, også såkalte moderne arkitekter I mellomkrigstiden og den tidlige etterkrigstiden, betraktet arkitektens rolle som en slags over, du bruker til og med ordet en gud I din bok. Det var vel ikke meningen. Jeg har I hvert fall lært av Walter Gropius, som jo var Bauhaus' viktigste leder, at arkitekten koordinator for et team. Og der kommer vi igjen tilbake til dette med fagets tilknytning til andre. At arkitekten står ikke alene, han skaper ikke alene, men han deltar I et team. Og han dette teamets koordinator, fordi han den som har oversikt over helheten, hva det nå måtte bety. Der har vi sviktet fremdeles, ja, det der vi har falt av lasse, I hvert fall blitt skjøpte, siden vi ikke lenger koordinator for et team. Det har jo vært I mange år slik vel, så vidt jeg vet. Jeg vet dere som sitter der, mange av dere bedre enn meg, at I dag byggelederne koordinator for teamet, kan man si. Og det vel også en av grunnene til at arkitektens da, betydning blitt mindre. Men jeg vil I hvert fall minne om at det var ikke meningen at arkitekten skulle være den totale formgiver. Arkitekten skulle selvfølgelig være formgiver, være ikke bare en tilrettelegger, men han skulle ikke være en enestående lederskikkelse. Det var I hvert fall denne noe mer demokratiske tanke som jeg har lært I min ungdom. Takk. Ja. Innenfor det faget som jeg har utdannet for, så definerer man en profesjon laud, som blant annet gjennom at de forvalter en særskilt kunnskap, at de har et slags monopol på denne kunnskapen, og gjennom dette så kan de opprettholde en slags profesjonsidentitet. Og Drude, det slik at du mener at den kunnskapen, den... Ja, det var jo litt sterkt da, ikke sant? For vi tilhører alle lånedisipliner på en måte, så det jo ikke noe enestående for så vidt, og det var ikke noen meningen å være arrogant og ubehagelig, men det der likevel, altså, det har noe med dette med arkitekturen å gjøre I forhold til argumentasjonen. For I mitt fag så har vi, selv om vi foretar akkurat samme type, altså at vi arbeider stilhistorisk, vi grenser oss til filosofi, vi grenser oss til andre fagområder, ikke sant? Så har vi alltid litteratur som vi nødt til å forholde oss til. Altså vi kan ikke argumentere uten å ta den faktiske litteraturen med I betraktning. Og det betyr at hver gang man stiller opp en stilhistorisk hypotese, så går det så forferdelig galt ofte når man sammenligner den verket, ikke sant? Det passer jo aldri helt. Altså, det aldri helt slik. Og det gjør at vi I kontinuerlig forspilt situasjon, ikke sant? Hvor vi må revurdere hele tiden våre begreper og så videre. Det vil altså si at den konkrete, materielle, produktive sak som man må forholde seg til, og som dere også må forholde det til gjennom det arkitektoniske verket, det kan da ikke utelates. Man forsøker det perioder. Ja, akkurat det det jeg reagerer på antagelig, altså. Ja, nei, fordi det jo et tankekors at Altså i en tidsperiode på 60-70 og så delvis opp I 80-tallet, som var preget av et veldig sterkt politisk og sosialt engasjement for alle samfunnsgrupperinger, og spesielt kanskje samfunnsfagene styrket sin egen faglige posisjon sterkt gjennom sitt sosiale og politiske engasjement, så det jo litt påtagelig, og kunstneren også, de andre estetiske kunstnerne, så det litt påtagelig at det virker som at arkitektene mistet et eller annet I den prosessen. Jeg har lyst til å snakke litt om dette med å være en lånedisciplin. Vi som arkitekter jo I ekstrem grad en lånedisciplin av veldig raskt ute til å plukke opp ideologiske strømninger og intellektuelle strømninger og plukke opp navnet på det. Og det som gjør at den låningen blir veldig absurd I vårt fag, kanskje mer absurd enn I de fleste andre fag, det at vi insisterer på å bygge disse teoriene nærmest, altså
En ting å bruke en strukturalistisk innfallsvinkel som en lesemåte, altså som en analysemetode for å lese ut en tekst, for å lese ut ideologiske understrømninger, for å lese ut hva som strukturerer et samfunn eller en familie. En helt annen ting når dette her skal bli normativt. Altså når du må slutte fra er til bør, og det det arkitekter, det måtte gjøre så man kan helt klart finne analogier mellom strukturalismen som idéstørrelse fenomen og strukturalisme i arkitekturen. Men hva disse analogiene egentlig det veldig vanskelig å plassere fordi man bygger det. Og det det samme absurde situasjon som kommer med hele den dekonstruktive debatten, hvor Tommy Timmons sier at han ser på Carter Gavillette som anvendt dekonstruksjon, altså dekonstruksjon som i sitt vesen kan være en kritikk, som ikke som veldig vanskelig å spore at et positivt prosjekt, at man da tar den og bygger den. Og når man da tar og bygger den, så eliminerer han nettopp arkitekten, altså fordi han vil få fram alle disse kollisjonene, alle disse krasjene, alle disse tilfeldige, og det løse revene, så bruker han jo også metoder så han skal få til det, og forsøker å eliminere seg selv som forfatter, eller eliminere seg selv som subjekt. Jeg tror vi må, det rett og slett med å få et klarere forhold med til hvor det vi slutter fra er til bør, hvor det vi tar opp en deskriptiv teori, lar oss inspirere av den, lar oss opplyse av den, og når vi begynner å skulle sette dette ut i praksis som bygd om hjemmesiden, fordi da det en annen diskusjon. Og som du sier, da kan man ikke på en måte distansere seg fra den fysiske virkeligheten, men det det man på en måte har forsøkt å gjøre, og det det man egentlig fortsetter å gjøre noe mot. Og man skal dømme til magasinarkitekturen. Det synes jeg var svært oppklart, det var min del i hvert fall. Og der tror ikke jeg det noe stor forskjell mellom strukturalism og postmodernism i din teori. Det bare en litt annen formgrep, men det akkurat den samme reduktive metoden. Det samme gjelder for øvrig de vi kaller poststrukturalister innen antropologi, altså kort fortalt så de det samme som strukturalister, men de har mistet troen på strukturen. Hva er det? Altså, i avslutningen av foredraget meg, så tok du liksom og summerte opp 80-tallet med 3-4 raske ord. Snakket om at 80-tallets arkitektur var preget av at man gjennom postmodernismen prøvde å bøte på denne fraskrivningen av ansvar ved en sånn lettvint henstilling til tradisjonen. Og dette en rettferdig karikering av 80-tallet? Nei, det det helt sikkert ikke. Jeg forsøker på en måte å stoppe der, og så bare peke videre over det. Men altså, det klart at den norske nytradisjonalismen som vokste fram, den var et veldig kortvarig fenomen i arkitektstanden. Altså, man slutta fort å tegne de små røde husene i skogen. Og man gjør det vel ikke lenger, men det lever jo absolutt videre, for eksempel i ferdighetsindustrien. Altså, det klart at vi produserte da et fysisk ideal som fikk en eksplosiv spredning for omgivelseformen i Norge. Og ellers så jeg har ikke noen ambisjon egentlig om å yte rettferdig til at det er sagt i Norge. Det må være noen andre enn meg som gjør. Kristian, hva synes du? Ja, jeg tror bare det kan være nyttig fordi vi kommer fra forskjellige fag. Vi som sitter her, det gjør vi også enkelt i salen, og bare klargjøre litt disse begrepene, strukturalisme og postmodernisme, som Jan har vært inne på, da tydeligvis brukes svært forskjellige fag, selv om det også finnes analogi. Og vi har jo, tror jeg, skjønt av Maris foredrag og av hennes illustrasjoner at strukturalismen i arkitekturen var noe veldig enkelt i grunnen. Det var ikke bare et spørsmål om å ordne våre fysiske omgivelser med hjelp av en slags form for geometriske nett. Det kan man si var i grunnen det hele. Man hadde en
situation som tenderte I, på den tiden mot vad som blev kallt visuellt kaos. Og man prøvde å få en orden på dette ved å legge et rutenett over det hele, sånn som Skjetten-prosjektet for eksempel uttrykk for. Og så håpet man da innenfor dette rutenettet skulle også eksistere en viss frihet, at man kunne da finne på litt forskjellige ting, som du nevnte, hvis nok 3500 varianter skulle være mulige innenfor Skjettens rutenett. Nå, resultatet jo blant annet det jeg antydde med mitt eksempel fra Albertslund, en mangel på mulig orientering I omgivelsene. At omgivelsene ikke lenger var noe man kunne forholde seg til, identifisere seg med. Man var lost, som det heter på engelsk. Det blitt skrevet mye om, og det var vel en hovedårsak til at vi fikk da dette fenomenet som vi kaller postmodernisme. Og postmodernismen I arkitekturen, den bestod jo I prinsipp I at man igjen begynte å bruke kjente motiver. Slik at for eksempel barna skulle finne hjem. Slik at husene var helt like, men heller ikke så variert på en så merkelig måte at det ble kaotisk, ikke sant? På den ene siden monotoni, på den andre siden kaos, men at man igjen skulle få en viss orden ved en slags kjent motivbruk. Og det synes jeg I hvert fall I den første tiden da dette kom frem virket fornuftig, og det ble også snakk om at dette hadde noe med kommunikasjon å gjøre, at arkitekturen skulle bli allment forståelig, som italieneren Aldo Rossi sa, man skulle bruke former som alle kunne forstå. Og man introduserte I den forbindelsen begrepet typologi, som da ble et slagord I 80-årene. Nå, dette som jeg antydde litt karikert I mitt første innlegg, var at det da utartet I en igjen temmelig overfladisk formlek, som også du har vært inne på. Det gjorde ikke bestandig. Jeg vet om mange eksempler på at det var ganske mye mening I det, men det stort sett ble det en, synes jeg, nok så overfladisk lek med motiver. Og dermed har også det på en måte løst seg opp, og resultatet da nettopp den totale dekonstruksjon, hvor I grunn av alt mulig eller umulig, og ingenting lenger betyr noe. Det som altså skulle vært kommunikasjon I stedet blitt bestikk motsatte. Og den situasjonen jo noe særlig gledelig. Jeg har en del tanker om det som kan være, tror jeg, retningsgivende for muligheter, men det for langt til å begynne å snakke om her nå. Men I hvert fall den situasjonen den som vi da I arkitekturen har sett fra den såkalte funksjonalisme over strukturalisme og en del andre ismer til postmodernisme og dekonstruksjon. Jan Rottmann, tidligere I samtalen, så sa det at man skulle være veldig forsiktig med å gjøre kortslutninger, faglige kortslutninger. Det ulike fag, men jeg liker lyst til at du skal gjøre en. Det jo at arkitekturen må på mange måter sies å være et estetisk fag, men hvordan vil du definere arkitektur, slik som du ser I dag? Når jeg snakket om kortslutninger, så var jeg jo nettopp utnyttet til Thomas altså, og gjorde klart at det et sprang mellom den autonome kunsten, som for eksempel kan lukkes inn I et museum eller et galleri, og arkitekturen, og jeg gleder meg å høre med hvilken verv og autoritet Christian altså, bruker det så forsmåtte uttrykket brukskunst. Jeg har jo også stor sans for det begrepet brukskunst. Det var en gang et æresord og rart at det på en måte har fått en sånn dårlig klang, spesielt her da. Ikke nødvendigvis I andre land, men her I Norge har vi jo det. Altså, jeg mener at nettopp differensen meget vesentlig, og når jeg var inne på poenget at arkitektutdanningen skal I sin grundformundervisning
den estetiske dannelse av studentene tar i seg også det som foregår i samtidskunsten, så mener jeg selvfølgelig ikke at dette skal kortsluttes. Men tvert imot at man på denne måten setter i gang transformasjonsprosesser. Det man blant annet også kan nettopp lære seg er forskjell. En av antageligvis de fryktelige konsekvenser i arkitekturhistorisk sett i disse modernistiske forvekslinger var jo at man på en måte mente at den autonome billedkonstruksjonen, la oss si, hos Mondrian, på en måte direkte lot seg overføre i humanistisk arkitektur. Det var helt sikkert feil. Da kan man bare sitere Rilke og si at das Schöne ist nur des schrecklichen Anfang, den wir kaum ertragen. Og på mange måter er det jo virkelig det, altså det skjønne som det skrekkelige begynnelse som vi knapt nok kan bære. På mange måter har det vært begynnelsen på det skrekkelige. Nettopp på grunn av altså denne kortslutningen. Og når du spør altså om det estetiske poenget her, så vil jeg si altså estetisk erfaring har jo noe med å utvikle sansen for differensiering. Ulikheter, varigheten over det fremmede, det som annerledes er. Og denne varigheten skal vi styrke. Det kan vi også styrke ved at arkitektstudenter i sin utdanning møter samtidskunst. Men ikke på en måte at de tror at dette lar seg så å si pause over direkte til arkitekturprosjektet. Det er ikke det. Jeg vil gjerne komme tilbake til deg, Dure. Det virker som at arkitekter har behov for å igjen gripe ordet i dagens debatt med estetikk og design. Det er på begge to intervjuer i Morgenbladet, og det er påtagelig hvor lite arkitekter er fremme i denne debatten. Og den er faktisk stor, og den er økende i samfunnet i dag. Det er stor villighet i samfunnet i dag, å diskutere og debattere estetikk og design og arkitektur. Og da lurer jeg på om hvordan skulle man gå frem, Rune, hvordan skulle arkitekten gå frem? Hva ligger for eksempel i dette snakket om den arkitektoniske retorikken? Hva er det som mangler, og hva må tilføres? Dere stiller noe om det enorme spørsmålet. Men altså, jeg synes, bare for å unnvike det til Øystein opp, og som tilbake til Jan Brokman sa, som jeg synes var veldig viktig, og som påpekte faktisk at det finnes en arkitektonisk estetikk, en type negativ eller brutt estetikk, vil jeg si, i min terminologi. Altså, det fryktelige for det estetiske er jo ikke, altså det vakre kan jo ofte, like ofte være det fryktelige. Det har noe med effekter og estetiske respons, estetiske erfaring å gjøre, som du nevnte. Og det finnes altså faktisk en slik erfaring, kanskje da, som man burde reflektere rundt. Og da er skrittet interessant til en form for ansvar. Altså, hvordan, hvis det nå finnes en slik arkitektonisk erfaring, som er virkelig legitimt arkitektonisk og tilstedeværende, men som har en fryktelig effekt også på mennesker kanskje, så er man jo midt oppe i en moralsk diskusjon, eller en etisk diskusjon. Altså, hva slags etisk rolle er det? Ikke ideologiproduserende rolle, men hva slags ansvarsrolle er det arkitekten skal ha? Og det synes jeg må være et veldig interessant spørsmål. Ja, det er jo på siden av det du spurte om, ja, jeg ble så fascinert av det, Jan. Ja, du synes at jeg stiller kompliserte spørsmål, jeg synes du svarer med enda mer kompliserte. La oss si at dere har produsert gjennom denne funksjonalismen da, en form for gru, estetisk gru, hva? Hvordan, det kan ikke være, det er jo like estetisk som det pene vakre, det lille småhuset, det yndige norske rødhuset og så videre. Hvordan håndterer man denne faktiske situasjonen som arkitekturen er i da? Ansvarsmessig, moralsk? Jeg spør egentlig deg, ja. Ja. Det tror jeg må tenke litt. Jeg har egentlig lyst til å
avslutte med et spørsmål til Christian Nødvær Schjøtt. Da sier vi at i foredraget i kveld, og også i debatten, så må jeg si at strukturalismen, altså arkitektoniske strukturalismen, fikk gjennomgå litt grann. Men samtidig så er du enig i, virker i hvert fall sånn, at du er enig i Marius omtale om at arkitekter har mistet noe i løpet av denne perioden, noe i sitt håndverk og sånt. Og mitt spørsmål er egentlig sånn, avslutningsvis, hvordan tror du at vi nå kan få erstatte dette? Hvordan kan vi få erstatte det tatte? Det er vel omtrent like stort spørsmål som det du kom med til Trude, så det gjør jeg altså for å tenke litt over. Men jeg har jo skrevet en del om disse tingene, og jeg vet at det jeg har skrevet av noen er blitt tatt imot med forståelse, andre har misforstått det, og noen har mislikt det. Sånn vil det vel alltid være. Jeg har prøvd å ta utgangspunkt i et nytt bruksbegrep i en artikkel i Byggkunst i fjor. Et, kan man si, når vi nevnte arkitektur som brukskunst, forsøkte å forstå bruk på en noe mer, jeg tror, grunnleggende måte enn dette med bare tilbud. At man skal ha det og det tilbud, man skal ha en bar, en restaurant, eller en butikk av den og den art, og så videre, et helsesenter. Jeg har prøvd å forstå bruk på en mer, tror jeg, riktig måte. Jeg sier at vi for eksempel, når vi går i en gate, da bruker vi gaten som gate, og ikke bare fordi vi skal i en bestemt butikk. Og prøvd å se da disse måten som jeg kaller bruksmomenter, som et utgangspunkt for å gi arkitekturen en slags grunnlag i menneskets tilværelse. Jeg har snakket om det å ankomme, det å møte, det å være sammen og så videre. For så vidt da måter å forstå kanskje det sosiale på, som sikkert ikke er nye, men som kanskje for oss arkitekter i hvert fall er relativt nye. Og dette ser jeg da som grunnlag for det jeg da ville kalle stedsforming eller stedsutvikling. Jeg ser jo dette begrepet sted som vesentlig. Etter mitt skjønn er noe av det som skjedde med strukturalismen i arkitekturen, var at man hadde et veldig abstrakt rombegrep til grunn for det som skjedde. Man hadde i grunn drevet det matematiske rombegrepet til sin ekstreme konsekvens, nemlig et likeverdig koordinatsystem hvor alle punkter har samme verdi, og med det resultat at ingen punkter lenger har noen verdi. Og i stedet da å vende tilbake til en mer konkret romoppfatning, og da er jeg foretrukket å bruke ordet sted for å skille det fra dette, synes jeg, noe utvannede rombegreper som både funksjonalismen benyttet seg av, og som ble da drevet til det ekstreme av denne såkalte strukturalismen. Men alt dette er jo kompliserte ting som jeg ikke kan utvikle her. Det tar tid, og det vil bli skissemessig i alle tilfeller. Men jeg innbiller meg at man ved å se hvordan livet, som jeg pleier å si, finner sted, vil kunne gi arkitekturen et virkelig grunnlag i menneskets tilværelse. Og jeg ser dette også som en mulighet for både fellesskap og forståelse av forskjeller, som Jan var inne på, som så vesentlig. Egentlig det dreier seg om er jo å forlate da en rent kvantitativ oppfatning av den verden vi lever i, og å vende, om ikke tilbake til på en konservativ måte, men å gjenoppta på en ny måte en kvalitativ forståelse av den verden vi lever i. Det er noe som etter mitt skjønn er neglisjert i dag, ikke minst i skolene. Vi lærer å måle og veie,
og vi lærer ikke noe om kvaliteter. Jeg vet ikke om Thomas der enig I det, men det virker I hvert fall slik. Når man selv har barn I skolen, så ser man jo hva de har vært igjennom. Jeg har selv skrevet en artikkel I samtiden som du redigerer, og før du ble redaktør, som jeg kalte Vann. Og den har kanskje enkelt av dere lest. Og der tok jeg utgangspunkt I en leksikonartikkel om vann fra det store norske leksikon. Og den sier man at vann en kjemisk substans med formel H2O, står det I den første setningen. Og så står det videre at vann koker da ved 100 grader og fryser ved 0 grader, og så står det en del slike ting, og det det som står om vann. Det inneholder en del salter, og det noen former for vann da, de dessverre slik at såpen ikke skumper ut, står det. Jeg gjør det mest vannkative som står I vannet I en artikkel. Men for meg jo vann da elv og bekk og innsjø, og det stråle og dråpe og skum, og det vann jo skjønt og rikt. Og det har vi glemt. Og det gjelder ikke bare vannet, men det gjelder trær og fugler og jord og himmel og skyer og regn. Regnans for øvrig mann. Så det gjelder snø også, som vi har så mye av nå for tiden. Jeg har sagt at hvis vi skal leve I Norge må være venner med snøen, har jeg sagt, og det holder jeg fremdeles på. Så jeg tror altså på denne, la oss si, kvalitative opplæringen som et grunnlag for da å skjønne hvordan vi I verden. Og jeg antar at der kan nettopp kunsten også være til god hjelp. Ja, dette jo første møte, eller har vært da første møte I en lang serie, og nå vi kommer jo ikke fram til noen konkret svar I dag, og det var heller ikke meningen, det var mer snakket om en introduksjon, en innledning. La noen løse tanker flyte til refleksjon, og det da mitt alders håp det at hele denne serien som da arkitektforeningen har lagt opp til, vil gi en bred og dyptpløyende selvansakelse. Et dypdykk I arkitektstandens eget selvbilde og selvforståelse, og en oppdagelsesreise I en kompleks og samtidig en meget fragmentert samtid. Takk for eksempel.